Da skal jeg lage en byggevideo. Jeg har en tendens til å si bryggevideo, men det er jo bygge. Så 45 literen, den kokte jo selvfølgelig litt dårlig, så da der blir det et element rett i kjelen. Vi får se. 2500 watt, det skal holde. Så blir det en kobling da, skrukobling. Slipper å sveise. Så må jeg ha et høl da, i kjelen. Så jeg håper den skal passe. Så blir det mye pussejobb. Så har jeg bare en sjanse da. Går det gærent så har jeg høl i kjelen. Nå har jeg målet opp da. Jeg har målt opp med meskekjelen, eller meskekaret da, oppi. Den går dit. Og så bygger den litt over 50. Da har jeg 2,5 opp på det. Så det skal gå bra. Vi ser da om det blir noe høl. Det blir spennende. Okay, let's go.